hadde en avtale. Så lenge du gjør som jeg sier. Du kjenner ikke faren min. Du ikke klar over hva han I stand til å gjøre. Ja, men så fort. Vi kan ikke treffes mer. Bak den litt røffe fasaden så Sing faktisk en veldig følelse. Du kommer til å ta livet av moren din. Fra I morgen så har du forbud mot å vise deg på Hotel Cæsar. Straks på TV 2 Hotel Cæsar.